Sveising indeles i to hovedgrupper, smeltesveising og pressveising. Det karakteristiske for smeltesveisingen er at metallene bringes til å smelte, dvs. Blir flytende. Sveiseforbindelsen dannes ved den etterfølgende størkningen. Ved pressveising derimot oppnås ikke metallets smeltetemperatur, men temperaturen er så høy at fugeflatene blir plastiske, dvs. Myke. Fugeflatene legges mot hverandre. Når de siden presses sammen under oppvarming, oppstår rekrystallisering. Rekrystallisering innebærer at det dannes nye krystaller i metallene. Krystallene vokser sammen over fugen og danner sveiseforbindelsen. Busveising er én form for smeltesveising. Varmen frembringes av den elektriske lysbuen, der temperaturen går opp til mellom 5000 og 15000 grader, avhengig av hvilken buesveismetode som anvendes. Man inndeler buesveising i to hovedtyper, metallbuesveising og gassbuesveising. Hovedtypene oppdeles igjen i individuelle sveisemetoder. Karakteristisk for manuell buesveising er at man, for hånd, fører en elektrode. Elektroden er oppbygget av en kjernetråd som er belagt med et dekke. Kjernetråden har to funksjoner. Dels leder den sveisestrømmen, dels leverer den sveisegods eller sveiseavsett til fugen. Elektrodedekkets viktigste oppgave er å beskytte metalldråpene og smeltebadet fra luftens skadelige innvirken. Det dannes slagg som omslutter metalldråpene under transporten i lysbuen og dekker smeltebadet. Elektrodedekket utvikler også gassbeskyttelse. Derved hindres luftens oksygen og nitrogen å reagere kjemisk med sveisegodset, slik at fasthetsegenskapene reduseres. Dekket har også til oppgave å skape en stabil lysbue som letter sveisearbeidet. Manuell metallbuesveising er den vanligste sveisemetoden. Den anvendes til sveising av stål, støpejern og de fleste ikke-jernmetaller. Ved pulverbuesveising, som er en maskinell form av metallbuesveising, mates elektroden, sveisetråden, frem kontinuerlig. Lysbuen er skjult under det tilførte sveisepulveret, som har samme funksjon som dekket på elektroden ved den manuelle metoden. Metalltråden leder også her sveisestrømmen. Pulverbuesveising anvendes spesielt for sveising av stål, og produktiviteten er høy. Anvendelsesområdet er begrenset til sveising i horisontal stilling. Slagløsningen går meget lett. En annen form for smeltesveising er gassbuesveising. Man inndeler gassbuesveisingen i to hovedgrupper, gassmetallbuesveising og gassvolframbuesveising.
Felles for disse er at en eller flere gasser kontinuerlig tilføres rundt lysbuen. Gass-metallbuesveising omfatter to varianter, MIG-sveising og MAG-sveising. Prinsippene for metodene er de samme. Forskjellen ligger i den gass som anvendes for å beskytte metalldråpene og smeltebadet. Tilsatsmaterialet består av en kontinuerlig fremmatet metalltråd og beskyttelsesgass. Ved MIG-sveising anvendes beskyttelsesgassen argon og eller helium. Ved MAG-sveising brukes den billigere beskyttelsesgassen karbondioksid, eller en blanding av argon og karbondioksid. Ved MAG-sveising kan det også anvendes rørtråd i stedet for massiv metalltråd. Rørtråden inneholder metaller og slagdannere i pulverform. En variant av rørtråd kan også sveises uten beskyttelsesgass. MIG-sveising anvendes hovedsakelig ved sveising av aluminium og dets legeringer. For lettere å kunne kontrollere varmetilførselen ved MIG-sveising, anvender man iblant pulserende lysbue. MAG-metodens største anvendelsesområde er tilvirkning av stålkonstruksjoner av tynne og mellomtykke plater. Både MIG og MAG-sveising anvendes iblant også for punktsveising. Gass-Wolfram-buesveising omfatter to metoder, TIG-sveising og plasmabuesveising. Man anvender her en fast Wolfram-elektrode. Elektroden har så høyt smeltepunkt at den ikke smelter under sveisingen. TIG-sveising skiller seg i prinsipp fra MIG-sveising ved at elektroden ikke smelter. Også her anvendes argon eller helium som beskyttelsesgass. Gassen beskytter både Wolfram-elektroden og smeltebadet mot luftens skadelige innvirkning. Vil man anvende tilsatsmaterialet, må dette tilføres som ekstra tilsatstråd. TIG-sveising anvendes ved sveising av høylegert stål og ved ikke-jernmetaller. Iblant anvendes TIG-metoden også til punktsveising. En videreutvikling av TIG-sveising er plasmabuesveising. Man anvender her to gasser. Innerst strømmer plasmagassen, som gjennom munnstykkets utforming bidrar til å konsentrere lysbuen til en tynn stråle og heve temperaturen. Utenfor plasmagassen strømmer en beskyttelsesgass. Ved plasmagassveising konsentreres altså varmetilførselen til et smalt område. Dette medfører at luften lett kan oksidere smelten. Derfor kreves ytterligere en gass som ekstra oksidasjonsbeskyttelse.
Plasmabusveising anvendes ved skjøtesveising av rustfritt stål, men også ved påsveising av rustfritt stål på ulegerte eller lavlegerte grunnmaterialer. Vi skal nå studere ytterligere noen smeltesveisemetoder, hvorav gassveising er en. Varmen frembringes ved forbrenning av acetylen og oksygen. Temperaturen i gassflammen er betydelig lavere enn i den elektriske lysbuen, og produktiviteten blir derfor lavere. Arbeidsstykket oppvarmes i større omfang rundt fugen ved gassveising enn ved buesveising, som igjen leder til økende deformasjoner. Man anvender gassveising fortrinnsvis ved rørinstallasjoner i varme- og sanitæranlegg. Det er lett å transportere utstyret. Gassveising egner seg for sveising av tynnplater. Elektroslagsveising er en maskinell smeltesveisemetode. Den anvendes ved sveising av meget grove stålkonstruksjoner, oftest i ulegert eller lavlegert stål. Man kan sveise i godstykkelser opp til 500 mm eller mer. Til forskjell fra pulverbuesveising utfører sveisingen i vertikal stilling, ofte med flere elektroder innkoblet samtidig. Sveisingen skjer i en eneste streng. Sveisevarmen utvikles i den smeltede slaggen, og noen lysbue finnes ikke. Slagg og metallsmelten samt sveisepulveret holdes på plass av vannavkjølte glidesko på hver side av fugen. En variant av elektroslagsveising er sveising med smeltende munnstykke, som i praktisk ordbruk kalles for styrerør. En smeltesveisemetode som sterkt minner om elektroslagsveising er elektrogassveising. Varmekilden består her av en MAG-lysbue, og den kontinuerlige elektroden er vanligvis en rørtråd. Metoden anvendes for relativt tynne platedimensjoner. Elektronstrålesveising er en annen form for smeltesveising. Den finner sted i vakuum, det vil si et nesten lufttomt kammer. Varmen frembringes ved hjelp av en elektronkanon som skyter ut elektronene med meget høy hastighet. Når elektronene treffer arbeidsstykket, omsettes deres bevegelsesenergi til varme. Varmen konsentreres til en smal zone, også ved grove platedimensjoner, hvilket gjør at sveisehastigheten blir høy. Sveising med elektronstråle anvendes ved serieproduksjon av mindre konstruksjonselementer av stål, lettoksiderbare metaller og metaller med høyt smeltepunkt, for eksempel wolfram. Lasersveising er en smeltesveisemetode for arbeider der høy presisjon kreves, for eksempel ved urfabrikasjon. Laserstrålen er meget tynn og består av ensartet lys av en bestemt bølgelengde. Lysbølgene forsterker hverandre og utvikler høy temperatur når de treffer arbeidsstykket.
Pressveising omfatter en mengde ulike metoder, hvorav punktsveising er en. Felles for de fleste pressveisemetoder er at varmen frembringes når arbeidsstykkets to deler kommer i kontakt med hverandre, og sveisestrømmen flyter gjennom kontaktplatene. Sveiseforbindelsen består av en serie sveisepunkter, og metoden egner seg vel for sveising av tynnplater. Knastsveising skiller seg fra punktsveising ved at flere sveisepunkter sveises samtidig. Arbeidsstykkets ene del forsynes før sveisingen med et antall forhøyede partier, vorter, som sveises mellom plane elektroder. Metoden kan også anvendes for tynnplater. En metode som er beslektet med punktsveising er sømsveising. Sveisingen skjer her mellom elektroderuller som mater frem arbeidsstykkene. Sveiseforbindelsen består av sveisepunkter som overlapper hverandre. Felles for punktsveising, knastsveising og sømsveising er at forbindelsen utføres med overlapp. Stuksveising er en annen pressveisemetode. Den anvendes vanligvis for skjøting av tråd. Sveiseutstyret er meget enkelt. I dette tilfellet må fugeflatene være plane før sveisingen. En av de mest imponerende sveisemetodene er brennsveising. Metoden anvendes for grovt armeringsstål, grove stålstenger, skinner, etc. Fugeplatene kan være ujevne før sveisingen, men de planeres under avbrenningen straks før den egentlige sveisingen. Avbrenningen skjer ved at små lysbuer smelter ujevnhetene. Induksjonssveising brukes for tilvirkning av små rør. Utgangsmaterialet er bånd som formes i et formverk før sveising. Sveisehastigheten er meget høy. Ved skjøting av tråd, stenger og rør kan man i stedet for motstandsveising anvende den varme som oppstår på grunn av friksjonen når den ene fugeflaten bringes under trykk og samtidig roterer mot den andre fugeflaten.
Det elektriske tryck ger en ström som bestandig är ensrettet, talar man om likeström. Men när spänningen ger en ström som i en bestämd takt, det vill säga frekvens, växlar riktning, talar man om växelström. Elektrisk ström betegnes med I och måles med enheten ampere. Elektrisk spänning betegnes med U och måles med enheten volt. Ampere förkortas A och volt V. I det elektriska ledningsnätet som man knyter svejseströmkilden till har man växelspänning, enten enfase eller trefase. Enfase växelspänning har topolet uttag. Karakteristisk för enfaseväxelspänning är att den stadig skifter polaritet. Det innebär att den går från 0 till den största värdi på den positiva sidan, på sidan och fortsätter till 0 och därefter till den största värdi på den negativa sidan och till 0 igen, som i förlöp svarar till en så kallad sinuskurva. Vid att spänningen skifter polaritet får vi också en växlande strömrättning. Trefase växelspänning har tre enfaseförlöp som var och en håller en enfasespänning, men som alla tre är tidsförskjutet i förhåll till varandra. Vi går tillbaka till enfaseväxelspänning och finner att växlingen gentas så länge det finns spänning på nätet. En period har två växlingar, från plus till minus och från minus till plus. Antalet perioder i löpet av ett sekund kallas för växelspänningens frekvens och måles i enheten hertz på sätt. I Europa har vi på det elektriska nätet frekvensen 50 perioder per sekund, det vill säga 50 hertz. Men man i vissa icke-europeiska land, för exempel USA, har frekvensen 60 hertz. Olika material leder den elektriska strömmen forskjellig. I en svejsekabel används oftast kobber, som är en utmärkt leder för elektrisk ström. Runt kobbertrådene ligger en beskyttelse av plast eller gummi som är icke-ledende och därför användes som isolation. Svejsutrustningens strömförbruk bestämmer tillkoblingsledningens dimension. Ju större strömförbruk, desto kraftigare ledning är nödvändig. Det är ledningens tvärsnittareal och dens längde som begränsar strömstyrken. Elektrisk motstånd betegnes R och måles i enheten ohm. Omega. Ledes en för hög ström genom svejseledaren blir varmeutvecklingen så stor att den kan få en brandfarlig temperatur. Därför må icke sikringen i nätet vara överdimensionerad i förhåll till ledningsarealen. Installation av en svejsutrustning som icke har primärledning med stöpsel må bara utföras av en auktoriserad elektriker.
Spenningen i det elektriske distribusjonsnettet er for høy for sveising, og dessuten livsfarlig. Høye nettspenninger er livsfarlige. Derfor anvender man spesielle strømkilder som senker nettspenningen og avgir riktig strømstyrke for sveising. På strømkildens merkeskilt angis den såkalte tomgangsspenningen, som betegnes med U0. Den oppgis når strømstyrken er 0 ampere, det vil si når lysbunnen er brutt, og er for metallbudsveising betydelig høyere enn spenningen under sveiseperioden. Det betyr at risikoen for personskader er størst ved for eksempel elektrodebytte. Derfor finnes det særskilte bestemmelser og normer, blant annet for begrensning av tomgangsspenningen. Spenningen mellom elektroden og arbeidsstykket under pågående sveising kalles for buespenningen, og er lavere enn tomgangsspenningen. Buespenningen påvirkes av sveisestrømmens størrelse, og av hvilken elektrodetype som anvendes. Strømmen fra strømkilden måles med et ampermeter i sveisekabelen, og spenningen måles over sveisekabelens uttak. Man kan avlese forholdet mellom strømbelastning og spenning i en belastningskarakteristikk. Kurven er fallende for metallbudsveising med håndsveiselektroder. Sveisestrømkilden er beregnet for å tåle en viss belastning i en bestemt tidsperiode for ikke å overbelastes. Derfor må sveisingen skje intermittent, det vil si pågå bare i en viss del av hver 5-minuttsperiode som sveisarbeidet pågår. Intermittensfaktoren, X, viser i prosent den tid av 5-minuttsperioden sveising kan finne sted ved en viss belastning. Ved 35% kan man sveise ca. 1/3 av perioden, ved 60% 2/3, og ved 100% i hele perioden. Intermittensfaktoren, strømmen og spenningen finnes påført strømkildens merkeskilt. Egentlig finnes 4 forskjellige typer sveisestrømkilder. Sveisetransformatoren, sveisegeneratoren, sveiseomformeren, sveiselikeretteren og konverteren. Transformatoren er konstruert slik at den senker nettets vekselspenning til passende størrelse for sveising, og atskiller samtidig nettsiden fra sveisesiden. Dette innebærer at det ligger en vekselspenning over tilkoblingene for sveisekablene, og at den strøm som tas ut er vekselstrøm. Fra nettet kobles en enfase vekselspenning til primærsiden på sveisetransformatoren. Vekselstrømmen som transformatoren tilføres, vil i sin tur frembringe et vekslende magnetfelt i jernkjernen. Sekundærsiden har mindre antall vinninger og grovere tråd enn primærsiden. Dette innebærer at vi her, ved hjelp av begrensningen i antall vinninger, får en lavere vekselspenning og en høyere strømstyrke. Ved å koble inn vinningstallet på forskjellige måter, kan strømstyrken varieres. Dette kan skje ved hjelp av en trinnomkobler.
Ved vanlig sveising, når man anvender middels eller høye sveisestrømmer, bør en sveisestrømkilde med trinnløs strøminnstilling anvendes. Dette kan gjøres ved hjelp av en bevegelig kjerne i transformatoren. Strømmen endres ved å flytte transformatorkjernen. Når kjernen er i den nedre stilling, får man minimumstrøm, og i den øvre stilling en maksimumstrøm. Strømstyrken kan også reguleres ved hjelp av en fjerninnstilling. Dette kan skje enten med en separat kabel, eller direkte gjennom sveisekabelen med en styrestav. Man øker eller senker sveisestrømmen avhengig av om man vender pluss- eller minustegnet mot arbeidsstykket. Sveisegeneratoren, sveisomformeren, en annen type sveisestrømkilde, drives som regel av en elektrisk motor eller forbrenningsmotor. Generatoren er koblet til samme akse som motoren og frembringer likestrøm som er mindre farlig enn vekselstrøm. Den elektriske motoren i aggregatet tilknyttes trefase vekselspenning. Trefasemotorens bryter har tre stillinger. Før man slår på for fullt, må man hvile i mellomstillingen til motoren har gått opp i fullt omdreiningstall. Strøminnstillingen kan skje med vrimotstand på strømkilden. Man kan også stille inn strømmen med fjernstiller og separat kabel. Sveisegeneratoren, sveisomformeren, frembrakte sin likestrøm ved hjelp av en elektrisk motor eller en forbrenningsmotor koblet til den samme aksel som generatoren. Sveiselikeretteren, derimot, har ingen bevegelige deler, fordi likestrømmen frembringes ved hjelp av en likerettebro. Sveiselikeretteren består av en transformator som kobles til trefasenettet og som reduserer spenningen. Den lavere vekselspenning som da fås, endres til pulserende likespenning i likerettekretsen. Kurvens bølgedaler snus med andre ord oppover. På de fleste sveiselikeretterne har man montert en såkalt induktor, som har til oppgave å glatte den pulserende likestrømmen. Og bidra til å gi en rolig og stabil lysbue. På nyere sveisemaskiner er likerettekretsen blitt erstattet av en tyristorkobling. Fjerninnstillingen skjer via separat kabel. I
I større verksteder med mange sveisesteder, og hvor ikke alle sveiserne har lysbuen tent samtidig, det vil si ved en lav buetidsfaktor, kan man anvende en flermanns sveiseutrustning. Som strømkilde anvendes da en kraftig dimensjonert sveiselikeretter, som holder konstant spenning og leverer strøm til de forskjellige arbeidsplassene. Sveiseren innstiller da selv den sveisestrøm man ønsker ved hjelp av en motstand. Med en slik utrustning får man en relativt lav investeringskostnad per sveiseplass. Sveisestrømmen stilles inn trinnvis. Samtlige sveisere må anvende samme polaritet, det vil si alltid koble samme pol til arbeidsstykket. Den fjerde type av strømkilder er konverteren. Selve omformerenheten skaper en vekselspenning av betydelig høyere frekvens og lavere spenning enn nettets. Derved kan de øvrige komponenter i aggregaten, for eksempel transformatoren og induktoren, reduseres betydelig i volym og vekt. For å beskytte sveisestrømkilden mot smuss og støv, skal man blåse den ren med jevne mellomrom. Når den ikke anvendes, skal det dekkes over. Men glem ikke å ta bort beskyttelsen av strømkilden igjen før arbeidet gjennomtas. Sveisekabelen og returkabelen skal være godkjent av myndighetene. Kontroller i forskriftene hvilken dimensjon kablene skal ha. Dimensjonen velges på grunnlag av den sveisestrøm som skal anvendes. En sveisekabel er bygget opp av en rekke kobbertråder eller aluminiumstråder som er omsluttet av et isolerende materiale. Anvender vi lange sveise- og returkabler, blir den elektriske motstanden betydelig. Derved oppstår varmetap, men også et stort spenningsfall som kan begrense strømmen. For å redusere spenningsfallet ved lange sveisekabler, kan vi velge en kabel med overdimensjonert tverrsnitt. Den skjøtes til en mindre sveisekabel, som har et tverrsnitt tilpasset sveisestrømmen, de siste meterne frem til elektrodeholderen. En kabelkobling må gi god kontakt for ikke å forårsake unødig varmetap. Den skal dessuten være isolert. De vanligste tilbakelederkontakter er forsynt med enten klemmer ved lave strømstyrker, eller skrutvinge ved høye strømstyrker. Man må sørge for god kontakt ved hjelp av et høyt kontaktpress. Før du tilslutter en sveisekabel, skal du kontrollere at den ikke er skadet, for eksempel ved mekanisk påvirkning. Tverrsnittet kan derved være redusert, hvilket gir dårlig ledningsevne med derav følgende brandfare. Elektrodeholderen må være helisolert og tilpasset strømstyrken samt elektrodediameteren. Den øvrige utrustning som alltid er nødvendig for sveiseren, er slaghakke eller slagmeisel, og en stålbørste for etterpussing. Lysbuen gir et kraftig lysskinn som kan skade øynene. Derfor er det viktig at øynene er ordentlig beskyttet av en sveisemaske med farvet beskyttelsesglass. Men lysbuen er også årsak til sterk varmeutvikling og ultrafiolett stråling som hurtig brenner huden. Man må derfor også beskytte seg med hensiktsmessige arbeidsklær. Hansker beskytter godt mot sveisesprut. Det føles trygt å ha vernefottøy på.
De grunnmaterialer som går inn under begrepet ulegerte stål er i første rekke alminnelig konstruksjonsstål som skipsstål, stål til broer og bygninger, og stål til beholdere, kjeler og rør. I tillegg til alminnelig konstruksjonsstål finner man ofte ulegerte stål til maskiner og stål som skal maskinbearbeides. I norsk standard, NS, som beskriver materialene og deres egenskaper, kjennetegnes de ulegerte stål med de innledde sifferne 12XXX. I mange tilfeller er ulegerte stål godt sveisbare. Men hva er det da som avgjør grunnmaterialets sveisbarhet? Jo, det er dels materialets herdeegenskaper, dels dets evne til å danne varmesprekker i sveisegodset. Et grunnmateriales evne til å ta herding øker i særlig grad med innholdet av karbon og mangan. Risikoen for varmesprekker i sveisegodset tiltar med økende innhold av fosfor og svovel, som forurenser stålet. Men det er ikke bare grunnmaterialets kjemiske sammensetning som avgjør sveisbarheten. Jo tykkere og stivere konstruksjonen er, desto større er risikoen for sprekkdannelse. Avgjørende for sveisbarheten er også hvilke sveisemetoder som er tilgjengelige, grunnmaterialets strukturtilstand, og tilgjengelig utrustning for varmebehandling. Ved hjelp av den såkalte karbonekvivalent bedømmer man det ulegerte stålets sveisbarhet. Den regnes ut etter en formel som tar hensyn til stålets kjemiske sammensetning og er avhengig av innholdet av legeringselementer som karbon, mangan, krom, molybden, vanadium, nikkel og kobber. Fra norsk standard, verkenes produktbeskrivelser eller leveransebeskrivelser, finner man informasjon om grunnmaterialenes kjemiske sammensetning. Er ikke slike oppgaver tilgjengelig, må man på et laboratorium utføre en kjemisk analyse av det aktuelle grunnmaterialet. Det ulegerte stålet anses sveisbart uten ekstra foranstaltninger hvis godstykkelsen er mindre enn 35 mm og hvis karbonekvivalenten er lavere eller lik 0,41. Overskrides denne verdi, anses sveisbarheten å være begrenset. Ligger karbonekvivalenten mellom 0,41 og 0,45, må man anvende basiske elektroder. Overstiger karbonekvivalenten 0,45, må man forvarme arbeidsstykket og holde en forhøyet arbeidstemperatur under hele sveiseprosessen. En forhøyet arbeidstemperatur på 50-200 grader brukes for ulegert stål. For temperaturkontroll kan anvendes termostifter. I vanskelige tilfeller må også en direkte varmebehandling anvendes. Dette betyr at arbeidsstykket underkastes direkte varmebehandling uten en mellomliggende kjøling. I de fleste tilfeller brukes avspenningsglødning. Skill nøye mellom direkte varmebehandling og etterfølgende varmebehandling. Ved etterfølgende varmebehandling skal arbeidsstykket først avkjøles etter endt sveising innen varmebehandlingen utføres.
Et legert stål inneholder legeringselementer som tilføres med henblikk på å gi stålet spesielle egenskaper. Lavlegerte stål inneholder ett eller flere av elementene krom, molybden og nikkel i mengder mellom 2 og 5%. Også for lavlegerte stål kan man beregne karbonekvivalenten, og siden bedømme sveisbarheten på samme måte som for ulegerte stål. Man bruker imidlertid en forhøyet arbeidstemperatur allerede ved 15-20 mm godstykkelser. Lavlegerte stål har på grunn av sitt legeringsinnhold høyere holdfasthet, og de er mer herdømfintlige enn de ulegerte. Derfor bør man, før sveisingen, bruke de anbefalinger som finnes i forskriftene. De lavlegerte stål betegnes med de innledende sifferne 13XXX. Man bør alltid anvende basisk tilsatsmateriale ved sveising av lavlegerte stål. Legeringselementene gjør stålet herde og sprekkømfintlig. Har man et lavlegert grunnmateriale som er spesielt vanskelig å sveise, og som man dessuten er vanskelig for å forvarme, kan et austenitisk, rustfritt tilsatsmateriale av typen 29% krom, 10% nikkel, eller 23% krom, 12% nikkel, med fordel anvendes. Men da må ikke holdfastheten ha noe avgjørende betydning for konstruksjonen. Fellegerte stål er hva vi i daglig tale kaller rustfrie, syrefaste eller varmebestandige. For å gi stålet disse egenskaper har man tilsatt over 10% av legeringselementene krom og eller nikkel. I NS-normene angis disse ståltyper med de innledende sifferne 14XXX. Man taler om tre typer høylegerte stål. Austenittiske, ferrittiske og martensittiske. Sveisbarheten for austenittisk stål er som regel meget god. De har høyt nikkelinnhold, over 10%, og lavt karboninnhold, under 0,1%. Har man ikke kjennskap til den kjemiske sammensetningen, kan man gjøre en magnetprøve. De austenittiske stål er ikke magnetiske. De ferrittiske stål er derimot magnetiske. Sveisbarheten er begrenset, men de kan normalt sveises. Innholdet av krom ligger mellom 12 og 30%, og karboninnholdet mellom 0,1 og 0,25%. Det er viktig å være klar over at korrosjonsbestandigheten og holdfastheten forandres under sveisingen. For at disse egenskaper skal gjenvinnes, kreves en etterfølgende varmebehandling. De martensittiske stål er også magnetiske, men er meget hårdere enn de ferrittiske. Krominnholdet ligger mellom 11 og 17%, oftest på 13%. Innholdet av karbon ligger mellom 0,1 og 0,3%. Derfor bruker man dem ofte for tilvirkning av verktøy. De er vanskelig å sveise, og krever meget spesielle sveiseanvisninger for de forskjellige tilfeller. Rådspør gjerne en sakkyndig ved sveising av denne type stål. Støpegods kan forekomme i to former, støpestål og støpejern. Stålstøpegodset har en glitrende bruttoverflate. Det behandles fra et sveisesynspunkt på samme måte som valsede og trukne produkter av ulegerte og legerte stål med tilsvarende kjemisk sammensetning. Støpejern er meget sprøtt og har en grå bruttoverflate. Karboninnholdet er 10 ganger så høyt som hos støpestål. Dette betyr at man må gripe til spesielle sveisemetoder. En vanlig metode er den såkalte varmsveising. Hele arbeidsstykket oppvarmes i en ovn til 700 grader, tas deretter ut og sveises ved denne temperatur. De deler av arbeidsstykket som ikke sveises, dekkes med en varmeisolerende matte. Arbeidsstykket skal siden langsomt avkjøles i ovnen.
Et brukbart tilsett materiale er en vanlig, ulegert, basisk elektrode. Man kan også sveise støpejern ved romtemperatur, men da må et tilsett materiale av nikkelbasert legering anvendes. Sveisegodset hamres fortløpende under sveisingen for å minske krympespenningene. En sveiseforbindelse består av selve grunnmaterialet og av sveisen. Den del av grunnmaterialet som ligger nærmest sveisen kalles for den overopphetede zone. På grunn av den høye temperaturen som hersker der, endrer grunnmaterialets struktur. Den blir blant annet grovkornet. I et mikroskop kan man skille ut forskjellige strukturer. Grunnmaterialet tar herding i varierende grad, avhengig av dets kjemiske sammensetning og hvor hurtig avkjølingen foregår. Materialet blir etter herdingen hårdt og sprekkeømfintlig. De spenninger som oppstår i sveisen når denne avkjøles og krymper, kan forårsake sprekker. Fuktighet, dvs. Små vanndråper med kjemisk betegnelse H2O, finnes alltid i luften, på metallflatene og i tilsatsmaterialet når man sveiser. I lysbunn spaltes vannet på grunn av den intense varmen fordi hydrogen med betegnelsen H og oksygen med betegnelsen O frigjøres. Hydrogen løses i smeltebadet, og en viss mengde trenger inn i den overopphetede zonen når sveisen størkner. Dette bidrar til å øke spenningstilstanden i sveiseforbindelsen. Oksygen derimot danner meget små slagpartikler i sveisen. Ved å holde rust og fuktighet borte fra grunnmaterialet har man minsket tilførselen av hydrogen. Basisk tilsatsmateriale minsker også hydrogentilførselen. Hvis man sveiser med forhøyet arbeidstemperatur, reduseres risikoen for herding i den overopphetede zone, og tilbøyeligheten til sprekkdannelser blir mindre. Oppvarmingen gjør det også lettere for hydrogen å forsvinne fra sveiseforbindelsen, fordi hydrogen blir mer lettbevegelig i stålet jo høyere temperaturen er. Sprekker som skyldes hydrogen kalles hydrogensprekker eller smeltegrensesprekker. De ligger i grunnmaterialet meget nær smeltegrensen til selve sveisen. En annen type sprekker som kan oppstå ved sveising er utrivninger i grunnmaterialet nær sveisen. Dette skyldes grunnmaterialets dårlige holdfasthetsegenskaper i tykkelsesretningen. Hvis det finnes mulighet for slike sprekker i et grunnmateriale, skal fugeflatene påsveises på forhånd. Det skjer ved at man legger et sveiseskikt med egnet sammensetning i forhold til grunnmaterialet før den endelige sveisingen skjer. Man får da en forbindelse uten sprekker. Normalt taler man om tre forskjellige metoder for varmebehandling etter endt sveising: avspenningsgløding, normalisering og austenittgløding. Vanligvis betyr avspenningsgløding at konstruksjonen varmes opp i en ovn eller ved hjelp av varmeelementer til mellom 500 og 650 grader. Etter noen timer må konstruksjonen avkjøles langsomt, for eksempel i ovnen. Opplysning om hvorledes konstruksjonen skal varmebehandles finnes i faglitteraturen. Man bruker avspenningsgløding fortrinnsvis for å minske krympespenningene i sveiseforbindelsene. Ved normalisering økes temperaturen i ovnen til ca. 900 grader. Hvis arbeidsstykket settes inn i en varm ovn,
er tommelregelen at det skal ligge inne 2 minutter for hver millimeter tykkelse av godset. Vanligvis lar man arbeidsstykket siden avkjøles i luft. Normalisering brukes for å tilbakeføre grunnmaterialets egenskaper etter endt sveising. Dette betyr at strukturen i sveiseforbindelsen blir finkornet. Austenittgløding brukes for høylegerte stål. For ferritiske stål skal temperaturen være 850 grader, og for austenittiske 1050 grader. Deretter bråkjøler man arbeidsstykket. Austenittgløding brukes for å få tilbake grunnmaterialets holdfasthet og korrosjonsegenskaper etter endt sveising. Sveiselektroden består av 2 deler, kjernetråden og dekket. Ulike typer elektroder kan ha forskjellig kjernetråd. Den kan bestå av ulegert stål, lavlegert stål, høylegert stål, eller ikke jernmetaller. Det er kjernetrådens diameter og ikke dekkets diameter som bestemmer elektrodens dimensjon. De ulike elektrodedimensjonene ligger i området 1,6 til 6 mm. Elektrodene tilvirkes vanlig i 4 forskjellige lengder, 300, 350, 450 og 700 mm. Den sistnevnte elektrode anvendes hovedsakelig ved stativsveising. Elektrodens lengde bestemmer strømtåligheten. Med strømtålighet menes evnen til å lede elektrisk strøm. Ulegert stål leder strømmen best, mens høylegert stål leder strømmen dårligst. Det er derfor man tilvirker elektroder i forskjellige lengder, og det er derfor de rustfrie elektrodene med høylegert kjernetråd alltid er korte. De må være korte fordi de ikke tåler strømmen under lengre tid. Anvender du for høy strømstyrke, får du en påminnelse om dette ved at elektrodestumpen blir sterkt rødfarvet. Elektrodens ene ende kalles feste eller tangenden. Den andre enden kalles spiss eller tennenden. Oftest finnes det et grafitt- eller metallbelegg på spissen. Dette letter tenningen. Man kan ha forskjellige dekker til samme slags kjernetråd. I elektrodens dekke blander man inn de ulike mineraler og legeringselementer. Det er disse legeringselementene som gir sveisegodset de ønskede egenskaper. I visse tilfeller tilsettes også jernpulver. Som bindemiddel brukes vannglass. De forskjellige dekketyper gir elektroden forskjellige sveiseegenskaper og sveisegods som resultat etter sveisingen. Dekket har forskjellige funksjoner. Det skal gi sveisegodset de ønskede egenskaper med hensyn til holdfasthet, korrosjon, hårhet osv. Slagdannelsen gir også strengen ønsket form og overflate.
Dessuten skal dekket danne krater for å rette lysbuen og materialtransporten. Materialtransporten skjer i form av dråper som kan være varierende i størrelse for ulike elektrodetyper. Dekket utvikler en beskyttelsesgass, for eksempel karbondioksid, og beskytter derved smeltebadet og metalldråpene mot luftens skadelige innvirkning. Dekket danner dessuten slagg som omslutter metalldråpene i lysbuen og beskytter smeltebadet. Det oksidasjonsmiddel finnes også i dekket for å forhindre oksidasjon. Bindemiddelet vannglass brukes for å bedre strømovergangen i lysbuen, og på dette vis opprettholde lysbuen. Dette skjer ved hjelp av små, elektrisk ladede partikler. Det finnes to hovedtyper elektroder, normalutbytte og høyutbytteelektroder. Dekket hos høyutbytteelektroden inneholder store mengder jernpulver, mens dekket hos normalutbytteelektroden inneholder bare en mindre mengde, eller intet jernpulver overhovedet. Utbytte er lik vekten av det tilsett materialet som finnes i den ferdige sveisen. En del går bort i form av sprut og avbrann, dividert med vekten av nedsmeltet kjernetråd, multiplisert med 100 for at vi skal få resultatet i prosent. Utbytte ved sveising med høyutbytteelektroder er større enn 130%. Altså er 130% grensen mellom de to gruppene. Høyutbytte gir høy avsettytelse, men de kan bare anvendes i horisontalstilling. Det som i prinsipp skiller de ulike elektrodene er hvilke stoffer som inngår i dekket, det vil si dekkets sammensetning. Man inndeler derfor elektrodene med hensyn til dekkets sammensetning i gruppene basiske, rutile og sure elektroder. Karakteristisk for sveising med basiske elektroder er at de gir sveisegodset høy slagseighet, som dog varierer med temperaturen. Men slagseigheten er for basiske elektroder høy også ved lave temperaturer, sammenlignet med andre elektroder. Dessuten gode egenskaper med hensyn til forlengelse. Basiske elektroder gir også lavt hydrogeninnhold i sveiseavsettet, hvilket minsker faren for sprekkdannelse. Materialtransporten skjer i form av store dråper. De store dråpene gjør at sveisingen blir mer kald. Elektroden er derfor spesielt egnet til stillingssveising. Med stillingssveising menes all sveising som avviker fra horisontalplanet. Basiske elektroder er imidlertid meget fuktighetsømfintlige. Du beskytter dem mot fuktopptak ved å oppbevare dem i spesielle tørrebeholdere eller i varmeskap. Den basiske høyutbytteelektrode gir mindre dråpestørrelse og er derfor mer varmgående. Men den har for øvrig saltbytteelektroden. Flytbarheten er bedre med basisk høyutbytteelektrode, og den gir en bedre strengprofil. For
For de basiske elektroder er det altså store forskjeller mellom høyutbytte og normalutbytte elektroder. Karakteristisk for den rutile elektroden er at den er lettsveiselig i alle sveisestillinger, dessuten lett å tenne og gjentenne. Rutile elektroder gir også jevne og regelmessige sveisestrenger. Sammenlignet med basisk er rutil elektroden mindre følsom for fuktighet. Men sveisegodset blir ikke så seigt. Det høye hydrogeninnholdet for rutilelektroden bidrar til å øke faren for sprekker hvis den brukes på stål med høyere holdfasthet. Rutilelektroden gir noe mindre dråper enn basiske. Det er derfor mer varmgående og flyter lettere. Rutilhøyutbytteelektroder gir høyere sveisehastighet uten å forandre sveisegodsets egenskaper. Kjennetegnet for sure elektroder er at de er varmgående og derfor mindre egnet for stillingsveising. Men de gir porøs slagg, som alltid er lett å fjerne. Strengen er jevn og regelmessig. Den sure elektroden har den minste dråpestørrelsen. Det er denne egenskap som gjør den varmsveisende. I likhet med rutil er hydrogeninnholdet høyt for den sure elektrode, og dermed øker faren for sprekkdannelse. For øvrig er holdfasthetsegenskapene ganske like for de rutile og sure elektroder. I likhet med rutil er den sure elektrode også mindre følsom for fuktighet enn den basiske. Også den sure høyutbytteelektrode gir høy sveisehastighet uten å forandre sveisegodsets egenskaper. De avgjørende faktorer ved valg av elektrodetype er sveisegodsets holdfasthetsegenskaper, hydrogeninnhold, sveisestilling og fugetype. Men hovedregelen er at holdfasthetsegenskapene skal være like gode som grunnmaterialets. For å få rede på stålbetegnelsen kan du bruke de norske standarder. Hvis dette ikke fører frem, må du gå til stålleverandørens spesifikasjoner. Ofte finner man oppgave over stålet i stykklisten på arbeidstegningen. Når du har fått tak i NS-betegnelsen eller stålleverandørens betegnelse, konfererer du med elektrodeprodusentens katalogmateriale og får der rede på hvilken elektrodetype som passer. Med sveising i horisontalstilling bør du velge en høyutbytte elektrode hvis forholdene ligger til rette for det. Et tilfelle hvor ikke høyutbytte elektrode kan anvendes, er når du legger bunnstrengen i en V-fuge. Først når du sveiser de andre strengene, kan du anvende høyutbytte elektroder. Høyutbytteelektrode kan heller ikke brukes ved alt for tynne godstykkelser. Elektrodedimensjonen er avhengig av godstykkelsen, fugetypen og sveisestillingen. Også strømkildens størrelse begrenser elektrodedimensjonen. Du bør for øvrig velge en dimensjon som gir en så høy sveisehastighet som mulig, under hensyn til de rådende forhold.
Før det endelige valg av en elektrode, må du undersøke hvilken strømart sveiseutrustningen har, det vil si om du har veksel eller likestrøm. Det fremgår av etiketten på elektrodepakken hvilken strømart elektroden skal sveises med. Sveisefugen er et spesielt utformet parti mellom to eller flere deler av et arbeidsstykke der man akter å sveise. Buttsveisen tilhører den ene av to hovedgrupper sveisefuger. Karakteristisk for denne gruppen er at arbeidsstykkets deler ligger i samme plan. Kilsveisen tilhører den andre gruppen sveisefuger. Til forskjell fra buttsveisen ligger arbeidsstykkene her ikke i samme plan, men i vinkel. T-fugen er en av de vanligste kilsveisefuger. En annen vanlig kilsveis er hjørnefugen. Overlappsfugen er også et eksempel på en kilsveisfuge. Før du begynner å sveise, må fugen tildannes. Dette kan skje ved hjelp av klipping, som er en vanlig bearbeidingsmetode. Gasskjæring er en annen vanlig bearbeidingsmetode, som du dessuten kan anvende når det ikke går an å klippe. Iblant bruker man for eksempel fresing eller høvling når man ikke kan klippe eller skjære. De mest alminnelige typer av buttsveisefuger er I-fuge, V-fuge og X-fuge. I-fugen anvendes når du sveiser i platetykkelser mellom 1,5 og 4 mm, det vil si når platetykkelsen ikke er større enn at du kan oppnå full gjennomsveising i denne fugen. For å få full gjennomsveising ved platetykkelse mellom 4 og 15 mm, anvender du i stedet en V-fuge. Ved platetykkelser over 15 mm anvender du en X-fuge. Du oppnår tre fordeler hvis du anvender en X-fuge i stedet for en V-fuge. Den gir en besparing av sveisegods. Med samme mengde sveisegods vil altså ikke V-fugen bli utfylt. Dette gir en minsket total sveisetid for X-fugen. Det er større risiko for deformasjon om du bruker en V-fuge. Den vanligste fugevinkel både for V-fuge og X-fuge er ca. 60 grader. Før sveisingen begynner, må arbeidsstykkene festes til hverandre. Dette kan skje ved heftsveising. Men det kan også skje ved hjelp av fiksturer eller jigger. Stillingssveising omfatter vertikal, side inn og under opp. Ved side inn kan du anvende en strømstyrke opp til 95% av hva du kan anvende ved horisontalsveising. Du benytter elektroder med diameter mellom 1,6 og 5 mm. Vertikalsveising kan utføres på to måter.
Vertikal oppover sveiser du med en strømstyrke opp til 75% av hva du kan anvende ved horisontal sveising. Du anvender elektrodediameteret mellom 1,6 og 4 mm. Ved vertikal nedover er strømstyrken 95% av hva du anvender ved horisontal sveising. Du benytter elektrodediameteret mellom 1,6 og 5 mm. Den tredje sveisestillingen kalles under opp, og i denne stilling sveiser du med en strømstyrke som er opp til 90% av hva du anvender ved horisontal sveising. Elektrodediameteren ligger mellom 2 og 4 mm. Pendling og strengsveising er ulike typer av elektrodeføring. Hvilken elektrodeføring som skal anvendes beror på fugetype og sveisestilling. Ved pendling gjør du ofte kort opphold ved hver vending. Strengsveising utfører du med rett elektrodeføring. En ideell kilsveis skal være utformet i profil som en likebenet trekant. Størrelsen på en slik sveiseprofil angis med A-målet, som er høyden i den likebente trekanten. A-målet måles med et spesielt sveiselære. Profilet kan få forskjellig utseende. Det kan bli råket, hult, eller ulikebenet. Du må da tenke på at A-målet fortsatt er høyden i den tenkte, likebente trekanten. I en stående enstrengs kilsveis kan A-målet bli høyst ca. 5,5 mm. Og en liggende enstrengs kilsveis kan A-målet bli høyst ca. 10 mm. Ofte består en kilsveis ikke bare av en enkelt streng, men av flere strenger som legges på hverandre. Elektrodeføringen ved stående kilsveis skjer alltid gjennom rett føring, både for enstrengs og for flerstrengs sveiser. Men ved liggende kilsveis kan pendling forekomme. Når du skal sveise vertikalt oppover, letter du sveisingen ved å velge en mindre elektrode. I motsetning til alle andre stillinger holder du her spissen rettet litt oppover. Det vil si med en mindre vinkel i sveiseretningen. Du må her bygge opp kilsveisen med pendling for å unngå en sveis med råke. Når det gjelder buttforbindelser, anvender du som tidligere nevnt I-fuger for platetykkelser mellom 1,5 og 4 mm. Anta at platetykkelsen er 4 mm. Da skal den såkalte roteåpning, det vil si avstand mellom platene,
bærer minst 2 millimeter eller noe over. Sveisingen skal om mulig skje fra begge sider. For å oppnå bedre inntrengning fra den andre siden, velger du den nærmeste større dimensjonen på elektroden enn på første side. I øvingsheftet finner du en tabell over hensiktsmessig elektrodevalg for ifuger. Hvis platetykkelsen er 2 mm eller mindre, bør du sveise i horisontalstilling. En V-fuge sveises også om mulig fra både råksiden og fra rotsiden. En del arbeidsstykker går det imidlertid ikke an å sveise fra rotsiden, for eksempel mindre trykkbeholdere og mindre rør. Når du skal ettersveise rotsiden i en V-fuge, må du først meisle bort eventuelle gjennomslag og rotfeil. Dette skjer vanligvis med meisling eller sliping. Man anvender enten kullbuemeisling eller meisling med spesielle furubrennende elektroder. Hvis du skal sveise en V-fuge fra en side, råksiden, må du være meget nøyaktig, fremfor alt med rotkanten. Når du siden setter sammen arbeidsstykkene, er det viktig at rotåpningen holder riktig mål. Fluktavviket må heller ikke være for stort. Tross alle forberedelser som gjøres ved fugetildanningen når man skal sveise V-fugen kun fra råksiden, kan sveisingen bare utføres av en erfaren sveiser. Man stiller alltid spesielle krav til V-fugen ved sveising fra bare én side. Ved platetykkelser mellom 8 og 15 mm skal rotkanten være 0 til 1,5 mm, og rotåpningen 2,5 til 3 mm. Ved platetykkelser mellom 15 og 25 mm skal rotkanten være mellom 0 og 1,5 mm, og rotåpningen mellom 3 og 3,5 mm. Du bør helst sveise en V-fuge fra begge sider. Derved blir fugetildanningen enklere og billigere. Du behøver ikke å være så nøyaktig med tilpassingen. Dessuten kan du sveise hurtigere på tross av at du må sveise fra begge sider. Når du sveiser rotstrengen i en V-fuge, anvender du forskjellige dimensjoner på elektroden, avhengig av om du sveiser bare fra den ene siden eller fra begge. Ved sveising bare fra den ene side anvendes vanligvis elektrodedimensjonene 2 eller 2,5 mm. Ved sveising fra to sider 3,25 eller 4 mm. Ved å anvende en mindre elektrode når du sveiser rotstrengen fra bare én side, oppnår du lettere en passende stor rotsvulst og unngår å brenne hull, det vil si at smeltebadet renner gjennom. Når du legger de øvrige strenger i en V-fuge i horisontalstilling, kan du fristes til å anvende en altfor stor dimensjon på elektroden for å kunne øke sveisehastigheten. Anvend derfor aldri en større dimensjon enn at man får god forbindelse til den underliggende strengen. Hvis du sveiser i en X-fuge der platen har en tykkelse fra 15 til 25 mm, skal rotåpningen være 3,5 til 4 mm.
Noen rotkant brukes ikke. Er platetykkelsen mellom 25 og 50 mm, skal rotåpningen være 4 til 4,5 mm. Her brukes heller ikke noen rotkant. Når du sveiser en X-fuge, skal du om mulig sveise vekselvis på begge sider. Innen du legger den første strengen på baksiden, skal du først meisle. Du bruker en vekselvis strengrekkefølge for å få mindre deformasjoner. Når du begynner å sveise, skal du, før buen tennes, vanligvis holde elektroden 75 grader i sveiseretningen. Elektrodens spiss skal holdes 15-20 mm overfor startpunktet. Elektroden må også holdes i rett vinkel mot sveiseretningen. Elektrode må du være spesielt nøyaktig under tenningen, slik at elektroden ikke fester seg til arbeidsstykket. For å unngå dette, utfører du følgende tre startbevegelser. Stryk først spissen mot fugeoverflaten. Når buen tenner, løfter du elektroden 3-4 mm og holder den stille til buen stabiliseres. Deretter senker du elektroden til normal buelengde, det vil si du holder en så kort bue du kan uten at den kortslutter og låser seg. Buen skal holdes kort for at man ikke skal få porer. Elektroder av rutil og sur type gir dypere krater enn de basiske og fester seg ikke når du sveiser. Derfor kan du slepe dem i fugen. Horisontalsveising skal skje med slik sveisehastighet at man får en god slagdekning. Men ikke så langsomt at for mye slag renner foran smeltebadet. Holder du en liten helning på elektroden, kommer slaggen nær smeltebadet. Heller du elektroden mer, kommer slaggen lengre fra smeltebadet. Slagens beliggenhet reguleres gjennom variert helning på elektroden i sveiseretningen. Innen du slukker buen, må du holde elektroden stille så lenge at det oppståtte krater fylles. Du bryter deretter buen ved å føre elektroden bakover slaggen. Dette gjør du for å unngå kratersprekker og porositet i avslutningen. Hvis man strør jernfilspon rundt en leder som fører like strøm, dannes på papiret linjer som viser at et magnetisk kraftfelt er til stede. På samme måte dannes et magnetisk kraftfelt rundt elektroden når du sveiser. Iblant danner magnetfeltet et asymmetrisk mønster, hvilket gjør at buen påvirkes i en bestemt retning. Dette fenomen kalles magnetisk blåsing, og oppstår sterkest når du sveiser ved kantene av arbeidsstykket. Hvis den magnetiske blåsing er særskilt sterk, bør du anvende en normalutbytteelektrode. Før elektroden på en slik måte at kraften i buen motvirker det magnetiske feltet.
Jag ser egentligen bara rök. Jag ser mycket lysare ljusfrågor. Vid mitten avtar den magnetiska blåsningen och du rätter gradvis upp elektroden. Når blåsing påvirker buen fra den andre platekanten, vinkler du elektroden i motsatt retning. Hvis denne fremgangsmåten ikke er tilstrekkelig, er det gunstig å bytte til elektrode med mindre dimensjon. Da må du også minske strømmen. På denne måten minsker du også blåseeffekten. En annen fremgangsmåte er å bytte strømkilde fra likestrøm til vekselstrøm, fordi vekselstrøm gir mindre magnetisk blåsing. Det er også mulig å minske blåsevirkningen ved å feste returkabelen slik at du sveiser mot denne. Klasser. Sveisens overflate må alltid være feilfri. Kantsår eller groper tillates ikke. For å plassere en sveis i sveiseklasse A, B og C, må man anvende et røntgenapparat eller ultralydutstyr. Røntgenkarakterene går fra 1 til 5 med 5 som beste karakter. Foruten overflatens beskaffenhet er det også forekomsten av feil inni sveisen som avgjør hvilken karakter en sveis kan få. For at en sveis skal godkjennes i klasse C, må både oversiden og baksiden være feilfrie. Dessuten må røntgenkarakteren ikke være lavere enn 3. De kilsveiser som har en konkav eller plan overflate er godkjent sveiseklasse B. Men også kilsveiser med en svak konveks overflate kan godkjennes. Buttsveiser blir godkjent med plan overflate eller med en konveks overflate både på topp og rotsiden. For at buttsveisen skal godkjennes i sveiseklasse B, må også bestemte mål være oppfylt. Sum av råkehøyde og fluktavvik må være mindre enn 1/3 ganger kvadratroten av platetykkelsen. Godkjent røntgenkarakter for sveiseklasse B skal være 4 under forutsetning av at det ikke finnes overflatefeil i sveisen. Vær oppmerksom på at det ikke finnes noen kantsår, og at kraterne er fylt. Sveiseklasse A er den høyeste klassen. For at en kilsveis skal bli godkjent, må overflaten være feilfri og svak konkav. For en buttsveis gjelder at råken og vulsten bearbeides. Bearbeidelsen skal utføres slik at eventuelle anvisninger, for eksempel slipespor, helst er parallelle med retningen av de største påkjenningene. Sveisen skal ha jevne overganger mellom grunnmaterialet og sveisegodset. For buttsveiser gjelder at røntgenkarakteren er minst 4 for sveiseklasse A. Sum av sveiseråke og fluktavvik må være mindre enn 1/5 ganger kvadratroten av platetykkelsen. Vi skal i dette avsnitt behandle de vanligste sveisefeil, og hvilke feil du selv har mulighet for å unngå ved å anvende en riktig sveiseteknikk. Bindefeil oppstår om du på den ene siden av fugen får en ufullstendig sammensmelting, eller ingen sammensmelting av tilsatsmateriale og grunnmateriale.
Om fugeflatene ikke sambindes, har du kanskje for lav strømstyrke. Buen er for eksempel for svak til å kunne smelte fugeflaten i tilstrekkelig grad. Øk derfor strømstyrken slik at smelten og fugeflaten sammenbindes. For grov elektrode kan være en annen årsak til bindefeil. Bytt da til en mindre elektrode. En medvirkende årsak til bindefeil kan være at du har sveiset i en grå plate med for liten fugevinkel. Kantsår kan du oppdage ved hjelp av røntgen, men også med det blotte øyet. Det er en fure langs sveisekantens overflate som har oppstått på grunn av at grunnmaterialet har smeltet bort. Du unngår kantsår ved å holde en tilstrekkelig lav strenghastighet. Når du pendler ved sveising, gjør du et kort opphold for hver vending. Strøminnstillingen kan være for høy. Du graver ut for meget av fugesidene. Senk derfor strømstyrken. Men om du stillingsveiser, kan du ha valgt en uegnet eller for grov elektrode. Bytt enten til en mindre elektrode som avgir mindre varme, eller til en mer kaldsveisende, basisk eller rutil. Hvis du retter elektroden feil når du sveiser en kilsveis, kan det også oppstå kantsår. En annen sveisefeil er gjennomrenning. Det innebærer at sveisegodset er blitt samlet i form av større dråper, eller til en vulst på undersiden av en buttsveis. Dette kan bero på at du har hatt for bred spaltåpning. Buen kan også lett smelte opp et for stort hull. Pass derfor på at spalten holder riktig bredde. Dette er spesielt viktig ved sveising fra én side. Velg rutil eller basisk elektrode for feilfri gjennomsveising fra én side, for disse er mer kaldsveisende enn de sure elektroder. Anvend en mindre elektrode for bunnstrengen enn for de øvrige strenger. Hvis du sveiser bunnstrengen med en basisk elektrode, er det et godt knep å koble den til minuspolen, ettersom dette gir en lavere temperatur og minsker risikoen for gjennomrenning. Rotfeil oppstår på grunn av ufullstendig gjennomsveising. En årsak til dette kan være at du har anvendt for lav strømstyrke. Øk i så fall strømstyrken slik at det blir sterk nok til å gi en fullstendig gjennomsveising. For grov elektrode kan være en annen årsak til rotfeil. Du sveiser ikke tilstrekkelig dypt i fugen. Velg da en mindre elektrode. En annen vanlig årsak til rotfeil er for smal spaltåpning. Avsettet kommer ikke helt ned. Utvid derfor spaltåpningen. Overflateporer er åpne hullrom i sveisens overflate. Årsaken til at slike porer oppstår kan være at grunnmaterialet har for høyt svovelinnhold. For å begrense poredannelse ved for høyt svovelinnhold, anvender du en basisk elektrode med manganinnhold høyere enn 1%. Porer kan også finnes i sveisen som innesluttede porer. Hvis du ikke beskytter elektrodene mot fuktighet, er risikoen stor. Da får du disse sveisefeilene enten som overfladeporer eller som innesluttede porer. Pass derfor på at elektrodene er tørre før du anvender dem. En annen sveisefeil er slagginneslutning. Årsaken til dette er at rester av slagg har hopet seg opp mellom sveisestrengene.
Har du for liten fugevinkel i kombinasjon med for grov elektrode, kan du lett få denne type sveisefeil. Merker du at fugevinkelen er for liten, kan du lettere unngå slagginneslutninger ved å velge en mindre elektrode. Se til at du fullstendig får bort slaggen mellom sveisestrengene. Ved metallbusveising kan sprekkdannelse lett oppstå under visse ugunstige forhold. En type sprekker er varmsprekker. De oppstår, som navnet antyder, ved høy temperatur og når grunnmaterialet har høyt karbon- og eller svovelinnhold. Når du arbeider med slik grunnmateriale, skal du anvende en basisk elektrode. En annen type sprekker er kaldsprekker. De oppstår ved en temperatur som ligger under 200 grader. Vanligst er hydrogensprekker. De oppstår ved at hydrogen har trengt inn i grunnmaterialet. Når krympespenninger dannes i det sveisen avkjøles, oppstår sprekkene, særlig i tykt materiale med høy hårhet. Det er spesielt viktig at du anvender en tørr basisk elektrode for å unngå hydrogensprekker. Forvarming minsker risikoen for slike sprekker. Vi har nå behandlet sveisefeil som kan oppstå, og dessuten vist hvorledes du kan unngå dem. Men for at du skal kunne gjøre dette, må også fugetildanningen være riktig utført. Fare i forbindelse med elektrisk strøm innebærer blant annet at man kan utsettes for støt, som i lettere tilfelle kan få sveiseren for eksempel til å falle over ende, eller falle ned fra en stige og skade seg. Større sjokk som følge av strømstøt kan gi hjerteflimmer, og kan være dødelige. Først og fremst skal du anvende en sveisestrømkilde som er avpasset for formålet, og som oppfyller gjeldende bestemmelser. Dette skal fremgå av strømkildens merkeskilt. Det som skiller elektrisk sveiseutrustning fra elektriske apparater i sin alminnelighet, er at visse spenningsførende deler, nemlig de som tilhører sveisekretsen, ikke er beskyttet mot tilfeldig berøring. Slike deler er sveiseelektroden som sitter på elektrodeholderen, og godsklemmen på arbeidsstykket. Strømarten du spesielt må passe deg for er vekselstrøm, som kan være 2-4 ganger så farlig som likestrøm av tilsvarende styrke. Når sveisestrømkilden er slått på uten at du sveiser, har du en tomgangsspenning mellom elektroden og arbeidsstykket. Under denne fase i arbeidet er spenningen størst, og kan være 4-5 ganger så stor som under sveising. Den største risikoen for strømstøt oppstår når du skifter elektrode. Det som hender når du har kontakt med arbeidsstykke og elektroden samtidig, er at det oppstår en strømkrets som du selv er en del av. Hvor sterk strømmen i kretsen er, avhenger av den elektriske motstanden. Anvend hensiktsmessige sko med spenningsisolerende såler. Anvend også riktige klær. Dessuten skal du anvende vernehansker og vernehjelm. Pass nøye på at verneutstyret ikke har noen metalldeler som kan lede strømmen til kroppen din. Særlig forsiktig må du være når du arbeider i trange rom, for da kommer du stadig i kontakt med arbeidsstykket.
Tenk også på at verneklærne skal være tørre, fordi fuktighet og svette leder strømmen godt. Påse at godsklemmen får god kontakt med arbeidsstykket. Fest dessuten returkabelen direkte på arbeidsstykket så nær sveisestedet som mulig. Da kommer sveisestrømmen til å gå den korteste vei, og sveiseresultatet blir dessuten best. Fester du returkabelen langt fra sveisestedet, og dessuten kanskje ikke direkte på arbeidsstykket, kan strømmen i enkelte tilfeller gå gale veier. Den kan da forårsake skader. Når du gjør et avbrudd i arbeidet, skal du ikke legge fra deg elektrodeholderen med isatt elektrode på arbeidsstykket. Du skal heller ikke legge den på strømkildens deksel eller på noe annet elektrisk ledende underlag. Ved lengre avbrudd skal du ta elektroden ut av elektrodeholderen. Før du forlater arbeidsplassen, skal du slå av strømkilden. Under sveisingen dannes sveiserøyk. Det skyldes at en del elementer i dekket og kjernetråden fordamper på grunn av den høye temperaturen i lysbuen. Dampen kondenseres, det vil si skilles ut i små dråper. Dråpene forener seg med luftens oksygen og danner sveiserøyk. Mengden av røyk som dannes per tidsenhet avhenger av elektrodetypen. Høyutbytteelektroder ryker mer enn normalutbytteelektroder. Basiske elektroder har et noe større røykinnhold enn rutile, både som normal- og høyutbytteelektroder. Høy strømstyrke øker mengden av sveiserøyk. Anvend derfor ikke høyere strømstyrke enn du nødvendigvis trenger. Også buespenningen påvirker røykutviklingen. Kort bue og riktig helning på elektroden minsker derfor også røykmengden. Det er ikke bare røykmengden fra elektroden som avgjør helserisikoen, men også sveiserøykens sammensetning. Dette merkes tydeligst hvis man sammenligner røyksammensetningen fra en ulegert elektrode med røyksammensetningen fra en legert elektrode. For å beskytte sveiseren mot ubehag og i verste fall mot yrkessykdommer, er forskjellige systemer for røykavsug blitt laget. Det forekommer dels fast installerte punktavsug som er regulerbare, dels punktavsug skal fjerne sveiserøyken fra sveiserens pustesone. For at dette skal kunne skje, må sugemunnstykket plasseres så nær sveisestedet som mulig. Hvis munnstykket er plassert langt fra sveisestedet, får det neppe noen som helst sugeeffekt på sveiserøyken. En fast installert utrustning velges når man har et bestemt og begrenset arbeidsplass. Den forekommer i to utførelser, med filter og uten. Brukes filter, kan den rensede luften gå tilbake igjen til lokalet. De stasjonære utrustninger uten filter er tilsluttet lokalets vanlige ventilasjonssystem, gjennom hvilket sveiserøyken føres ut i friluft. Den flyttbare utrustningen anvendes gjerne på tilfeldige arbeidsplasser og når man må bevege seg over store arealer. Den kan imidlertid også anvendes på faste arbeidsplasser, der det av økonomiske hensyn ikke er hensiktsmessig med en stasjonær utrustning. Det er spesielt viktig å anvende røykavsug ved sveising inndørs eller i trange rom, spesielt når røykutviklingen er stor og det ikke finnes noen luftveksling.
Særlig når man sveiser legerte stål bør man anvende røykavsug, for da dannes det helsefarlige gasser. Røykavsug er imidlertid ømfintlig overfor væsker. Bruk derfor ikke røykavsug på arbeidsplasser der det forekommer vann, eller når arbeidsstykket er fettet. Er det fare for at eksplosive gasser kan dannes og følge med røyken, skal naturligvis heller ikke røykavsug anvendes. Det finnes tre ulike typer av munnstykker til den bærbare utrustningen. Spaltemunnstykke, fløytemunnstykke og traktmunnstykke. Når sveisestedet har en viss lengdeutstrekning, brukes med fordel fløytemunnstykke. Men også spaltemunnstykke kan anvendes. Traktmunnstykke benyttes ved konsentrert sveising på mindre arbeidsstykker. Alle munnstykker holdes vanligvis på plass ved hjelp av festemagnet. I Norge og de nordiske land for øvrig brukes røykklasseinndeling av ulike elektroder. Det finnes 7 røykklasser. Klassifiseringen er basert på både røykmengde og røykens sammensetning. Alle elektroder må underkastes en røykprøve, som skal være bestemmende for røykklassifiseringen. Man legger inn et filterpapir som veies før sveisingen. Sveiserøyken som suges ut, fanges opp av filteret. Deretter tar man ut papiret, som veies på nytt. Nå kan man regne ut sveiserøykens vekt, og den blir også analysert. Røykklasse 1. Trange rom bør være godt ventilert, for øvrig ingen spesielle tiltak. Røykklasse 2. I trange rom anbefales alltid punktavsug. I større, godt ventilerte lokaler er det ikke behov for spesielle tiltak. Røykklasse 3. Elektroden krever meget god ventilasjon, og punktavsug anbefales inndørs. Utendørs må man passe på at røyken føres bort av trekk eller vind. Røykklasse 4-7. Punktavsug er nødvendig ved all inndørs sveising. Når det til et sveisearbeid er behov for elektroder med høyere fasthet, større seighet, større sikkerhet mot varmsprekker, mot sprøbrudd og mot hydrogensprekker, enn man kan oppnå med de alminnelig kjente elektroder for bløtt stål, så skal man ta en basisk elektrode. For eksempel til sveising av herdbare stål, av konstruksjoner som utsettes for lav temperatur, prosessanlegg av spesiallegert stål. Men hva er så en basisk elektrode? De forskjellige elektroder ligner hverandre av utseende, mens egenskapene først og fremst avhenger av dekkets sammensetning. Det har vist seg at de fleste elektroder i verden kan henføres til noen få hovedgrupper. Rutil, organisk, sur og basisk.
Betegnelsene sur og basisk refererer til de metallurgiske egenskapene i sveiserslaggen. Den sure slaggen er tungt flytende. Hvorimot den basiske slaggen er lettflytende, noe som normalt gir høyere sveisegodskvalitet. Slaggen består av oksyder. Av disse er noen metallurgisk sett sure, for eksempel silisiumdioksid og titandioksid, mens andre, for eksempel kalksten og manganoksid, er basiske. En basisk elektrode er følgelig en elektrode hvor slaggen har et stort innhold av basiske oksyder, for eksempel kalksten. Dekket på en basisk elektrode består da også hovedsakelig av kalksten, flussbatt og jernpulver. Foruten å danne slagg har kalkstenen en annen viktig oppgave, nemlig å levere beskyttelsesgass til lysbuen. Ved oppvarming avgir den kullsyre som beskytter metalldråpene mot atmosfærens oksygen og nitrogen. Flussbatten bidrar til å gjøre slaggen lettflytende. Jernpulveret forbedrer sveiseegenskapene og øker sveisehastigheten. Basiske elektroder har visse spesielle kvalitative og sveiseøkonomiske fordeler som andre elektrodetyper ikke har. En av de viktigste er sikkert varmsprekksikkerheten. Men la oss først se inn i en V-fuge, sveist med en sur elektrode. En sur elektrode er bare sprekksikker i stål med snevre analysegrenser for karbon- og svovelinnhold. Vi tar et annet stykke stål med høyt innhold av karbon og svovel. Under størkningen samler disse urenhetene seg midt i sveisen, og her er det risiko for sprekkdannelse. En basisk elektrode sveiser derimot sprekksikkert, selv i stål med høyt karbon- og svovelinnhold. En annen viktig egenskap hos de basiske elektrodene er sveisegodsets store seighet. Som motsetning har vi for eksempel glass, som alltid brister uten plastisk deformasjon. Tyggegummi deformeres derimot alltid plastisk før et eventuelt brudd. Glass er sprøtt, tyggegummi er seigt. Bløtt stål kan godt være sprøtt. Selv om man normalt regner med at bløtt stål er seigt. Det kan skje en katastrofe når stål brister sprøtt, og bruddet forplanter seg lynsnart gjennom hele konstruksjonen. Derimot kan et seigt stål stoppe en begynnende sprekk. Om et stål brister sprøtt eller seigt, beror ytterligere på en rekke ytre faktorer. For eksempel flerdimensjonal dynamisk belastning, som blant annet gravemaskiner og bulldosere utsettes for. Dessuten bidrar lave temperaturer i høy grad til dannelsen av sprøtt brudd. Et ståls eller et sveisegods egenskaper kan for eksempel undersøkes ved hjelp av en slagseighetsprøve, hvor materialet er utformet som prøvestav med skarp anvisning. Prøven er vanlig brukt som mål for materialets motstandsevne mot sprøtt brudd, fordi deformasjonshastigheten er stor. Spenningsfordelingen er flerdimensjonal på grunn av anvisningen, og prøvetemperaturen kan velges så den svarer til driftstemperaturen. La oss utføre et par prøver ved pluss 20 grader Celsius, og først legge en prøvestav med dårlig slagseighet i maskinen. Utsvinget er stort, det er altså brukt liten energi til å knekke prøven, her ca. 4 kilopondmeter. Brødflaten har en typisk grovkornet struktur. En ny prøve legges i maskinen. Denne gang består den av nedsmeltet materiale fra en basisk elektrode.
Det lille utsvinget forteller oss at prøven har vært seig, ca. 17 kilopondmeter. Materialet er så seigt at prøven ikke engang er knekket helt av, og strukturen er finkornet. Nå tar vi en tilsvarende prøve som den siste, men den nedkjøles til minus 30 grader Celsius, og legges på med en i forveien nedkjølt tang. Utsvinget viser en noe lavere slagsighet, men likevel ca. 9 kilopondmeter. Fra Åbo i Finland ser vi her en hengebro bli montert. Det ene bæretårnet er reist, og man holder på med å reise det andre. Avstanden mellom bæretårnene, hvor selve hengebroen skal anbringes, er 205 meter. Også fra Danmark har vi et eksempel på en hengebro. Det er motorveibroen over Lillebælt, hvor den hengende del av brobanen er 1080 meter, og avstanden mellom tårnene som bærer hovedkablene er 600 meter. Disse hengebroer vil bli utsatt for så vel dynamisk belastning som lave temperaturer. Og stålkonstruksjonene er derfor sveist med basiske elektroder. En tredje egenskap hos de basiske elektrodene viser seg spesielt ved sveising av herdbare stål, nemlig den reduserte faren for hydrogensprekker. Et stort hydrogeninnhold i sveisen kan medføre slike sprekker i overgangszonen. I dette prøveapparatet kan man samle opp og måle antall milliliter hydrogen per 100 gram sveisegods. To sveiseprøver, en med alminnelig elektrode og en med basisk elektrode, innlegges i målekolber. Innleggingen av prøvene skjer umiddelbart etter sveisingen og foregår i prøveapparatets beholder, hvor så vel kolbene som beholderen er fylt med glyserin. Dette er prøven med en basisk elektrode. Så anbringes en prøve med en alminnelig elektrode i en annen kolbe, og man ser straks en gassutvikling som er meget kraftig ved den alminnelige elektroden, men bare ganske svak ved den basiske. Ved disse hydrogenmålingene sveiser man flere prøver med hver elektrode, som regel 3-4 stykker. Etter 48 timers forløp er det oppsamlet ca. 30 milliliter fra den alminnelige elektroden, og bare ca. 5 milliliter fra den basiske per 100 gram sveisegods. De basiske elektroder tørkes så hardt at så godt som all fuktighet drives ut av dekket. Og her føres det kontroll med dette under hele fabrikasjonen. Pakkene med elektroder blir beskyttet med et plastovertrekk for å forhindre at elektrodene igjen opptar fuktighet. De basiske elektroders anvendelighet er mangfoldige, og på et oljeraffineri er det rike muligheter. Foruten den mindre risiko for hydrogensprekker, gir basiske elektroder lettere en feilfri gjennomsveis ved skjøting av rør. Dessuten anvendes basiske spesialelektroder til rustfri og syrefaste stål, til varmfaste stål, hardsveising med videre. Basiske elektroder brukes her til påsveising av løftebeslag. Seksjonen er ved å bli snudd, og den ene kranen har midlertidig sluppet taket. Det er nesten en daglig manøver på skipsverftet når disse seksjoner, som kan veie mellom 70 og 100 tonn, skal settes på plass på beddingen. Under vendingen belastes i dette tilfellet hvert løftebeslag, og dermed sveisen, med ca. 30 tonn. Med seksjoner på 500 til 600 tonn settes belastningen på hvert beslag opp til 75 tonn. De basiske elektroders høye strekkfasthet gir også her den nødvendige sikkerhet.
I dette verksted er man i gang med en stor sveist konstruksjon, et turbinhus. I et slikt turbinhus forekommer det mange stive forbindelser i tykt materiale, så her kan man med fordel anvende basiske elektroder som er seige nok til å oppta de store spenningene som oppstår ved sveising. Også senere, når turbinhuset kommer i drift og blir utsatt for belastning og vibrasjoner, vil den største sikkerhet mot sprekker og brudd være oppnådd når basiske elektroder har vært brukt. Den største sikkerhet mot varmsprekker, mot sprøtt brudd, den største hydrogenfrihet og den beste økonomi i stillingsveis oppnår man ved å bruke basiske elektroder. Derfor går de basiske elektrodene sin seiersgang over hele jorden. Ved vertikalt stigende sveising er basiske elektroder de mest økonomiske, og med jernpulver i dekket blir utbyttet høyt. Sveisehastigheten ved vertikalt stigende sveising blir stor, da sveisestrømmen i denne stilling kan settes meget nær opp til maksimalverdien for elektroden. Vi innleder et lite kappløp mellom en rutil elektrode og en basisk elektrode i 10 mm vedfuge. Begge elektrodene har 4 mm diameter. En del av filmen Basiske elektroder viser hvordan man sveiser riktig med disse elektrodene. Til oppbevaring av elektrodene bør man ha et tørkeskap med silikagel eller et elektrisk oppvarmet skap med temperatur som ligger 20-30 grader høyere enn omgivelsene. En transformator som gir vekselstrøm til sveisingen kan anvendes til de fleste basiske elektroder. For sveising med like strøm anvendes en omformer eller en likeretter som ses her, og elektroden kobles normalt til plusspolen. Fjernregulator kan brukes såvel til likeretter som til transformator. Denne typen er til likeretter. Når elektroden skal tennes, stryker man spissen mot arbeidsstykkets overflate i nærheten av startstedet, nøyaktig på samme måte som man tenner en fyrstikk. Med elektroden gjøres det slik. Vis det gjerne et par ganger til. Takk. Ingen ville vel finne på å tenne en fyrstikk på denne måten. Hvorfor så gjøre det med en elektrode, og derved risikere ødelagt dekke og dårlig sveis? Man stryker elektroden slik at buen tennes litt foran startstedet, og de første dråpene, som alltid er porøse, legger seg her. Så fører man elektroden med tent bue tilbake til startstedet og begynner sveisingen. Når man så passerer stedet hvor buen ble tent, vil de porøse dråpene bli smeltet opp igjen. Når man avslutter sveisingen, fører man elektroden rundt og litt tilbake før man trekker den bort fra arbeidsstykket. Man må aldri trekke elektroden direkte bort ved enden av sveisen, da man derved vil avslutte med en lang bue som blåser den flytende slaggen tilbake, og det dannes porøst materiale. Man gjør det riktig ved å føre elektroden rundt og litt tilbake, derved løper slaggen mer rundt og lukker sveisen. Så kan man slukke buen ved å trekke elektroden bort ved siden av sveisen, men ikke utenfor fugen.
La oss så vise det med lysbue. Først galt, og så riktig. Elektroden tennes, og det sveises straks videre uten å ta hensyn til porøsiteten i de første dråpene. Og nå avsluttes sveisingen ved ganske enkelt å trekke elektroden bort. Og så skal vi gjøre det riktig. Elektroden tennes litt foran startstedet, føres med tent bue hurtig tilbake, og så sveiser vi. Når vi kommer forbi de første dråpene, smeltes porøsitetene bort. Nå avslutter vi sveisingen ved å føre elektroden rundt og litt tilbake, før den trekkes bort fra fugen. Dette er resultatet. Den øverste streng med dårlig start og dårlig avslutning. Og den nederste streng med korrekt start og korrekt avslutning. Nå sender vi røntgenstråler igjennom, og vi kan tydelig se porene i øverste streng, ved starten og ved avslutningen. Derimot er den underste strengen feilfri både ved starten og ved avslutningen. Videre skal lysbuen holdes så kort som mulig. At slagen kan løpe litt foran betyr ikke noe ved de basiske elektrodene. Holder man derimot en lang bue som her, er det risiko for porøsitet, fordi luften kan slippe til ved dråpeovergangen. Elektroden spruter også kraftig når man sveiser med lang bue. Nå holder vi igjen en kort bue, slik som den skal være når man sveiser med basiske elektroder. Dette er resultatet. Først med kort bue, så med lang bue, og så igjen med kort bue. Og la oss så sende røntgenstråler igjennom for å avsløre de indre feil. Her ser man tydelig feilene, der hvor det er sveist med lang bue. De basiske elektroder skal sveises med høy strøm. Maksimum, eller noe nær maksimum, av det elektroden kan tåle. Og så er det mulig å holde elektroden omtrent vinkelrett mot arbeidsstykket, med kort bue og jevn, langsom fremføring. Brukes det derimot for stor fremføringshastighet, som her, med risiko for et stort, åpent smeltebad, får man en dårlig sveis. Eller bruker man for lav strøm, så er man tilbøyelig til også å legge elektroden for mye, og man får en lang lysbue, og igjen en dårlig sveis. La oss så foreløpig summere opp hvordan man sveiser riktig med de basiske elektroder. Det skal brukes tørre elektroder. Det skal sveises med relativt høy strøm. Forsiktig tenning og riktig start. Ingen eller liten helling og kort bue. En jevn og ikke for hurtig fremføring. Og en korrekt avslutning. Så vil sveisen bli ok. Og røntgenbildet vil få beste karakter. La oss så se hvordan en vedfuge med full gjennomsmelting skal utføres. Platene heftes først opp med en roteåpning på ca. 3 mm, og bunnstrengen legges med en 3,25 mm elektrode. Vi tenker oss den forreste platen fjernet, så vi kan se hva som skjer i selve sveisefugen. Man starter sveisingen med å bygge bro over åpningen, for deretter å holde elektrodespissen rettet mot smeltebadet, og føre den jevnt fremover, gjerne med en liten sidebevegelse. Hvis elektroden holdes for høyt oppe i smeltebadet, får man ikke full gjennomsmelting, men en kraftig rotfeil. Holdes elektroden for langt nede i smeltebadet, vil man få en meget ujevn rotvulst og porøs sveis. Elektroden skal holdes omtrent midt i smeltebadet for å gi en passende gjennomsmelting. Vi vil nå vise det samme, men med lysbue. Rett opp elektroden. Slik, ja.
Dette er den riktige føring med elektrodespissen omtrent midt i smeltebadet, slik at platekantene akkurat smelter av, og det danner seg en ensartet rotvulst på baksiden av platene. La oss kikke nedenfra og opp på baksiden av arbeidsstykket. Og vi vil se hvordan det flytende materialet danner en jevn rotvulst, og legg merke til hvordan slaggen også her på baksiden følger etter og beskytter det rødvarme materialet. Hvis nå elektroden holdes for høyt oppe i smeltebadet, kanskje fordi man er redd for å brenne igjennom, så vil man få en kraftig rotfeil. Og kikker vi igjen opp på baksiden, så ser vi at det bare er litt slagg som viser seg i spalteåpningen. Nå holder vi elektrodespissen for langt nede i smeltebadet. Da er det fare for gjennombrenning fordi grunnmaterialet blir for varmt. På baksiden viser det seg ved at materialet stadig har tendens til å dryppe ned. Til sist igjen den riktige føring, kort lysbue midt i smeltebadet, liten helling i sveiseretningen og rolig føring fremover. Og vi ser på baksiden igjen hvordan materialet ved den riktige føring akkurat renner ned og forener seg med platekantene, og slaggen følger etter og dekker. For å unngå kraterporer ved elektrodeskift i bunnstrengen, skal man først bevege elektroden litt hurtigere i sveiseretningen, deretter føre den litt tilbake og etterfylle, før man så slukker buen ved siden av sveisen, men ikke utenfor fugen. For å få en feilfri bakside, bør elektrodebytte foregå mens sveisestrengen er varm. Elektroden startes høyt oppe på det størknede smeltebadet, føres så et øyeblikk helt ned i bunnen, og deretter opp igjen til den normale stillingen. Dersom strengen er blitt kald eller avsluttet med en vulst, blir det nødvendig med en liten slipeoperasjon. Så viser vi det med lysbue. Tenning av elektroden opp i krateret, bevegelsen ned til platekanten, og tilbake i normal stilling. Vi skal også se det fra baksiden for å vise at litt av lysbuen blåser igjennom et lite øyeblikk. Følgende strenger legges uten vanskelighet, men husk at tenningen, for å unngå porer, nå må foretas foran i krateret, hvoretter elektroden føres tilbake, for så å fortsette med en svak pendling. Og så prøver vi det med lysbue. Nå skal vi avslutte sveisingen, og husker da å slukke riktig. Elektroden må ikke trekkes rett opp fra sveisestedet, men føres litt til siden eller tilbake, og holdes der et øyeblikk før den trekkes vekk. Her ser vi resultatet. Dekkstrengen, den mellomliggende streng og bunnstrengen. Fra baksiden ser vi rotvulsten, som forteller om en fin gjennomsmelting, og her er elektrodeskiftet. Vertikalt stigende sveising utføres etter lignende regler som horisontalt. Spalteåpning i V-fugen
er på 3-4 millimeter. Vi tenker oss også her den fremre halvpart av platen fjernet, så vi kan se elektrodestillingen. Elektroden holdes på det nærmeste vinkelrett mot arbeidsstykket, med elektrodespissen pekende litt oppover, og den øverste kant av elektroden skal flukte med den øverste kraterkanten. I denne stillingen føres elektroden rolig oppover. Holdes elektroden for langt tilbake i smeltebadet, mister man gjennomsmelting og får rotfeil. Og holdes elektroden for langt fremme, får man en ujevn rotvulst og samtidig risiko for porer. Men holdes elektroden i denne stillingen, blir sveisen OK. Avhengig av platetykkelsen kan man i denne stillingen bruke fra 2 til 4,5 mm elektroder, såvel til bunnstreng som til de øvrige strengene. Dette er den riktige føring sett fra sveisesiden. En jevn pendling fra side til side, og stadig i riktig posisjon i forhold til smeltebadet. Og fra baksiden ser vi at materialet akkurat flyter igjennom og dekkes av slaggen. Nå holdes elektroden for langt tilbake, og gjennomsmeltingen blir ufullstendig. Ser vi på baksiden, kommer det ikke noe materiale igjennom, og det blir en kraftig rotfeil. Holdes elektroden for langt frem i smeltebadet, blåser den igjennom. Og det dannes en ujevn rotvulst på baksiden, og sveisen blir porøs. Og så igjen den riktige føring, rolig fra side til side og i den riktige høyden, og slaggen beskytter det flytende materialet mot luftens innvirkning. På baksiden får vi en jevn og fin vulst, også den beskyttet av slagg under størkning og avkjøling. Gjentenning ved elektrodeskift foregår som ved horisontal sveis. Man tenner lysbuen nederst i krateret, fører den opp til kanten, holder den der et par sekunder, og fører den så tilbake til normal stilling. Og med lysbue ser det slik ut. Ned i bunnen for å få gjennomsmelting, og så tilbake til normal stilling. La oss repetere gjentenningen og se det fra baksiden. Nå føres elektroden ned i spalteåpningen, og så tilbake til normal stilling. Og husk så å slukke lysbuen riktig ved å føre den litt til siden og holde den der et øyeblikk før den slukkes. Elektroden kan tåle. Og så er det mulig å holde elektroden omtrent vinkelrett mot arbeidsstykket, med kort bue og jevn, langsom fremføring. Brukes det derimot for stor fremføringshastighet, som her, med risiko for et stort, åpent smeltebad, får man en dårlig sveis. Eller bruker man for lav strøm, så er man tilbøyelig til også å legge elektroden for mye, og man får en lang lysbue, og igjen en dårlig sveis. La oss så foreløpig summere opp hvordan man sveiser riktig med de basiske elektroder. Det skal brukes tørre elektroder, det skal sveises med relativt høy strøm,
Forsiktig tenning og riktig start. Ingen eller liten helling og kort bue. En jevn og ikke for hurtig fremføring. Og en korrekt avslutning. Så vil sveisen bli OK. Og røntgenbildet vil få beste karakter. La oss så se hvordan en vedfuge med full gjennomsmelting skal utføres. Platene heftes først opp med en roteåpning på ca. 3 mm, og bunnstrengen legges med en 3,25 mm elektrode. Vi tenker oss den forreste platen fjernet, så vi kan se hva som skjer i selve sveisefugen. Man starter sveisingen med å bygge bro over åpningen, for deretter å holde elektrodespissen rettet mot smeltebadet, og føre den jevnt fremover, gjerne med en liten sidebevegelse. Hvis elektroden holdes for høyt oppe i smeltebadet, får man ikke full gjennomsmelting, men en kraftig rotfeil. Holdes elektroden for langt nede i smeltebadet, vil man få en meget ujevn rotvulst og porøs sveis. Elektroden skal holdes omtrent midt i smeltebadet for å gi en passende gjennomsmelting. Vi vil nå vise det samme, men med lysbue. Rett opp elektroden. Slik, ja. Dette er den riktige føring med elektrodespissen omtrent midt i smeltebadet. Slik at platekantene akkurat smelter av, og det danner seg en ensartet rotvulst på baksiden av platene. La oss kikke nedenfra og opp på baksiden av arbeidsstykket. Og vi vil se hvordan det flytende materialet danner en jevn rotvulst, og legg merke til hvordan slaggen også her på baksiden følger etter og beskytter det rødvarme materialet. Hvis nå elektroden holdes for høyt oppe i smeltebadet, kanskje fordi man er redd for å brenne igjennom, så vil man få en kraftig rotfeil. Og kikker vi igjen opp på baksiden, så ser vi at det bare er litt slagg som viser seg i spalteåpningen. Nå holder vi elektrodespissen for langt nede i smeltebadet. Da er det fare for gjennombrenning, fordi grunnmaterialet blir for varmt. På baksiden viser det seg ved at materialet stadig har tendens til å dryppe ned. Til sist igjen den riktige føring. Kort lysbue midt i smeltebadet. Liten helling i sveiseretningen. Og rolig føring fremover. Og vi ser på baksiden igjen hvordan materialet ved den riktige føring akkurat renner ned og forener seg med platekantene. Og slaggen følger etter og dekker. For å unngå kraterporer ved elektrodeskift i bunnstrengen, skal man først bevege elektroden litt hurtigere i sveiseretningen, deretter føre den litt tilbake og etterfylle, før man så slukker buen ved siden av sveisen, men ikke utenfor fugen. For å få en feilfri bakside, bør elektrodebytte foregå mens sveisestrengen er varm. Elektroden startes høyt oppe på det størknede smeltebadet, føres så et øyeblikk helt ned i bunnen, og deretter opp igjen til den normale stillingen. Dersom strengen er blitt kald eller avsluttet med en vulst, blir det nødvendig med en liten slipeoperasjon. Så viser vi det med lysbue. Tenning av elektroden opp i krateret, bevegelsen ned til platekanten, og tilbake i normal stilling.
skal også se det fra baksiden for å vise at litt av lysbuen blåser igjennom et lite øyeblikk. De etterfølgende strenger legges uten vanskelighet, men husk at tenningen, for å unngå porer, nå må foretas foran i krateret, hvoretter elektroden føres tilbake, for så å fortsette med en svak pendling. Og så prøver vi det med lysbue. Nå skal vi avslutte sveisingen, og husker da å slukke riktig. Elektroden må ikke trekkes rett opp fra sveisestedet, men føres litt til siden eller tilbake, og holdes der et øyeblikk før den trekkes vekk. Her ser vi resultatet. Dekkstrengen, den mellomliggende streng og bunnstrengen. Fra baksiden ser vi rotvulsten, som forteller om en fin gjennomsmelting, og her er elektrodeskiftet. Vertikalt stigende sveising utføres etter lignende regler som horisontalt. Spalteåpning i V-fugen er på 3-4 mm. Vi tenker oss også her den fremre halvpart av platen fjernet, så vi kan se elektrodestillingen. Elektroden holdes på det nærmeste vinkelrett mot arbeidsstykket, med elektrodespissen pekende litt oppover, og den øverste kant av elektroden skal flukte med den øverste kraterkanten. I denne stillingen føres elektroden rolig oppover. Holdes elektroden for langt tilbake i smeltebadet, mister man gjennomsmelting og får rotfeil. Og holdes elektroden for langt fremme, får man en ujevn rotvulst og samtidig risiko for porer. Men holdes elektroden i denne stillingen, blir sveisen OK. Avhengig av platetykkelsen kan man i denne stillingen bruke fra 2 til 4,5 mm elektroder, såvel til bunnstreng som til de øvrige strengene. Dette er den riktige føring sett fra sveisesiden. En jevn pendling fra side til side, og stadig i riktig posisjon i forhold til smeltebadet. Og fra baksiden ser vi at materialet akkurat flyter igjennom og dekkes av slaggen. Nå holdes elektroden for langt tilbake, og gjennomsmeltingen blir ufullstendig. Ser vi på baksiden, kommer det ikke noe materiale igjennom, og det blir en kraftig rotfeil. Holdes elektroden for langt frem i smeltebadet, blåser den igjennom. Og det dannes en ujevn rotvulst på baksiden, og sveisen blir porøs. Og så igjen den riktige føring. Rolig fra side til side og i den riktige høyden, og slaggen beskytter det flytende materialet mot luftens innvirkning. På baksiden får vi en jevn og fin vulst, også den beskyttet av slagg under størkning og avkjøling. Gjentenning ved elektrodeskift foregår som ved horisontal sveis. Man tenner lysbuen nederst i krateret, fører den opp til kanten, holder den der et par sekunder, og fører den så tilbake til normal stilling. Og med lysbue ser det slik ut. Ned i bunnen for å få gjennomsmelting, og så tilbake til normal stilling. La oss repetere gjentenningen og se det fra baksiden.
Nå føres elektroden ned i spalteåpningen og så tilbake til normal stilling. Og husk så å slukke lysbuen riktig ved å føre den litt til siden og holde den der et øyeblikk før den slukkes. Her er elektrodeskiftet. De etterfølgende strenger byr ikke på store vanskeligheter om man bare sørger for å tenne elektroden litt over krateret og trekke den ned på plass, for deretter å fortsette med en passende pendling. Vi prøver det samme med lysbue. Husk ved pendlingen å ta en liten pause i hver ytterkant for å få en flat sveis og sikre innsmelting i fugekantene. For å unngå kantsår i dekkstrengen, må elektroden føres slik at dekket ikke kommer utenfor fugekanten. Vi viser dette med lysbue. Legg merke til at elektrodedekket kommer akkurat bort til, men ikke utenfor fugekanten. Her ses resultatet fra sveisesiden. Og her fra baksiden. Legg merke til den fullstendige gjennomsmelting ved elektrodeskiftet i bunnstrengen. Vertikalt fallende sveising utføres best og hurtigst med basiske elektroder som er spesialutviklet for denne stillingen. Den vesentligste egenskapen ved disse elektrodene er at slangen holder seg ovenfor smeltebadet. Elektroden holdes nesten vinkelrett inn mot arbeidsstykket, med elektrodespissen pekende svagt oppover. Man kan lukke bunnstrenger i V-fuger, selv med ganske store spalteåpninger. Man kan sveise vertikalt fallende kilsveis særdeles hurtig. Med en 3,25 mm elektrode og jevn fremføring legges det her et A-mål på 3,5 mm. Med en 4,5 mm elektrode og hurtig fremføring kan man også legge et A-mål på 3,5 mm. Men ved langsommere fremføring og en liten sidebevegelse kan sveisen stukes opp til et A-mål på 4,5 mm. Her ses den ferdigsveiste V-fugen, og her kilsveisene. Den første med 3,25 mm elektrode og 3,5 mm A-mål. Den andre med 4,5 mm elektrode og 3,5 mm A-mål på det første stykket, og deretter 4,5 mm A-mål. Ved side innsveising i V-fuge rettes elektrodespissen litt oppover. Ellers gjelder de samme regler som ved de andre sveisestillingene. Den beste fugeformen for side inn er den halve K-fugen. Elektroden føres da slik at den peker litt ned mot den vannrette flaten i fugen. Elektroden tennes foran i fugen og føres deretter tilbake i stilling og videre fremover med jevn hastighet, eventuelt en liten opp- og nedadgående bevegelse. Frem- og tilbakegående bevegelse bør ikke benyttes, da får luften lett adgang til smeltebadet. Fra baksiden ser vi at også ved denne sveisestilling danner materialet en jevn rotvulst, beskyttet av slaggen. Dråpene som ses her er bare slagg. Dette er resultatet av en sideinnsveis i 16 mm plate, bygget opp av tre dekkstrenger, to mellomliggende strenger, alle med 4 mm elektrode, og bunnstreng med 3,25 mm elektrode.
Og her er baksiden med det kritiske punkt, elektrodeskiftet. Under oppsveising er ikke vanskelig å utføre. Elektrodeføringen er faktisk den samme som ved horisontal sveising. Hold elektrodespissen rettet omtrent mot midten av krateret. Under oppsveising kan utføres med 2-4 mm elektrode, avhengig av platetykkelsen. Det sveises med jevn og rolig føring fremover. Ingen frem- og tilbakegående bevegelse i sveiseretning, men eventuelt litt sideveis pendling, avhengig av spalteåpningen. Kikker vi ned på baksiden, ser vi at buetrykket faktisk presser materialet opp gjennom spalteåpningen. Også her er resultatet fint, såvel fra forsiden som fra baksiden, og her er elektrodeskiftet. ESAB Arc Booster System er et nytt hjelpemiddel til full gjennomsveising fra en side. Boosteren kobles inn i sveisekabelen mellom transformator og elektrodeholder, og en styrekabel trekkes frem. Elektrodeholderen er forsynt med en bryter. Med denne kan sveiseren øke strømmen i sveisekretsen. På boosteren kan styrken av strømstøtet reguleres innenfor visse grenser. Ved å bruke keramisk underlag kan man anvende høyere strøm og få en bedre bunnstreng. Underlaget holdes på plass ved hjelp av spesielle festemagneter. La oss vise et eksempel på et elektrodeskift i horisontal sveis med en 4 mm elektrode. Transformatoren stilles på ca. 300 ampere. Boosteren stilles for å gi et strømstøt på ca. 100 ampere. Sveisingen avsluttes ved å trekke elektroden direkte vekk fra smeltebadet. Sveiseren trykker så på bryteren for varm start med ny elektrode. Ved hjelp av sine ekstra 100 ampere brenner han gjennom slagg og kraterporer og oppnår et feilfritt elektrodeskift. Varmstartanordningen kan også brukes over heftsveiser. Dette er resultatet sett fra sveisesiden, og røntgenbildet viser et perfekt elektrodeskift. Bakstrengen er formet av underlaget. Elektrodeskiftet anes her. På boosteren skiftes det nå fra 4 til 325 mm elektrode, og på transformatoren til en passende strøm. Vi viser det samme ved vertikalt stigende sveising. Også her trekkes elektroden direkte vekk, og varmstartbryteren brukes noen sekunder ved start av ny elektrode. Resultatet, såvel fra sveisesiden som fra baksiden, viser at de basiske elektroder fortsatt er med i utviklingen.